Hansson, även fylkesordfører i Innlandet her, titt være innom for oss å si hei og gratulere med konferanse. Det veldig bra at oss i fellesskap greier å få til dette arrangementet. Det jo et fantastisk miljø rundt omkring i Innlandet knyttet til å jobbe med klima og miljøbevissthet, og klimalabben på Otta jo et kjempegodt eksempel på nettopp dette. Oss i Innlandet fylkeskommune også opptatt av å sette klima helt øverst på den politiske dagsorden. Vi har vært opptatt av både å bidra til at vi tar ned utslippene, blant annet gjennom kollektivtrafikken vår og ved å være bevisst på hvordan vi bygger byggene våre. Vi har også vært opptatt av å støtte opp om grønn næringsutvikling, slik at vi skal få nye arbeidsplasser som er med å få utslippene ned, og som også skal få aktivitet i Innlandet som bærekraftig for fremtiden. Og så er jeg veldig glad for da, at vi greier nå å sette fokus på dette også inn i skolen, og dere som unge, dere jo virkelig fremtiden, og jeg vet også at dere brennende engasjerte for å ja, ta vare på jordkloden vår, og ta vare på atmosfæren, slik at vi kan overlete denne verden slevi til neste generasjoner på en enda bedre måte enn det vi faktisk har tatt over selve. Så det kjempeviktig at vi setter det på dagsordenen. Oss fra fylkeskommunen ønsker å bidra på vår måte, og så jeg også spent på hva som kommer fram på denne konferansen i dag med klimakonferanse Innlandet, med spennende innledere, spennende samarbeidspartnere, og ikke minst så det dere som hører på, som jo de viktigste her. Så jeg ønsker dere lykke til med konferanse, heier veldig på det dere jobber med. Takk til fylkesordfører for fine ord. Nå sitter jeg her inne på Klimalab, og det hele Innlandet sitt klasserom. Målet å formidle kunnskap og kompetanse knyttet til energi, klima og bærekraftig utvikling. Og det hele fundamentet for klimakonferansen Innlandet. Programmet for 2021 modul 1. Klimaendringer, havstrømmer og modellering med fokus på regresjonsanalyse. Det jobber med meg nå en time. Modul 2. Internasjonal klimapolitikk med fokus på Parisavtalen. Og etter lunsj, modul 3. Klima, fotavtrykk og framtidens transportmiddel. Vi så stolte av å kunne presentere dette programmet sammen med klimaforskerne fra Cicero. Og det medieelever fra Gausdal videregående skole som hever produksjonen, så det elever som lager produksjonen for elever. Og vi hever gode ambassadører fra Nord-Gudbrandsdal videregående skole som sitter her i elevpanel og skal ha direkte interaksjon med klimaforskerne fra Cicero. Så da det bare å trø i gang, for klimakonferansen Innlandet, den startet. Og du faktisk fått lov til å stille spørsmål på forhånd. Og slik kan vi alle være med på å bidra inn i en grønn fremtid. Ha en fin konferanse. Da vi på modul 1, klimaendringer, havstrømmer og modellering. Og med fokus på regresjonsanalyse som elever i matematikk skal ha i sitt læringsmål. Men aldri før har klimaendringene vært så sterke. Vi kjenner det tett på kroppen, og 2019 og 2020 vi alle merket det her i Norge at noe på gang. Og denne modulen skal gi oss kunnskap og kompetanse knyttet til hva som årsaken til klimaendringene og konsekvensene. Det vel egentlig da at man samler masse data, så setter man opp forskjellige punkter og finner en type linje som går mellom, gjennom de fleste da. Så mange som mulig. At du samler data, plotter inn i jeg plotter inn på GeoGebra og finne gjennomsnittlig linje. Nei, jeg tenker bare på sånn matte sammenheng liksom, naturfag. Ja.
Hei, jeg heter Bjørn, og nå skal jeg vise dere litt rundt i en del til matematikkens verden. I matematikk så har vi et verktøy som heter regresjonsanalyse, og der brukes det å logge prognoser over ting som vi synes er viktig å si noe om i fremtiden. Det som er veldig aktuelt i dag er jo dette her med pandemien, covid-19, og mange av dere er sikkert interessert i å vite når pandemien eventuelt kan ta slutt. Folkehelseinstituttet har mange matematikere som sitter og logger modeller over fremtiden, og de er også interessert i å vite når pandemien er over. Mange av dere sitter i karantene i dag, det vet jeg. Så nå skal jeg vise dere kjapt hvordan kan logge en prognose som sier noe om akkurat dette her. Da har jeg lagt inn noen data her, og N det står for 1. januar. 2 står for 1. februar, og 3 for 1. mars og så videre. Hvis jeg markerer talen, så kan jeg da få logge en modell ved å trykke på den knappen her. Og da får jeg da opp et bilde som sier noe om talen fra 1. januar og fram til i dag. Trykk analyser og velg en modell. Nå velger jeg en 3-gradsregresjon. Og da ser du at oss får en graf som ser slik ut. Heldigvis så ser det ut som at det går rette veien. Kan ta oss og zoome litt inn her. Så kan oss nå da bruke grafen til å si noe om når pandemien er over. Og da ser du at kanskje går oss nå mot slutten av pandemien. Dette her er jo da en prognose som sier noe om fremtiden. Det er vanskelig å si om den prognosen her virkelig vil slå til, men det vet oss jo ingenting om. Det som er helt sikkert er at hvis vi bruker de retningslinjene nå fra FHI, vasker oss på hend, holder avstand og være flinke til å vaksinere oss, så kanskje ser oss slutten på pandemien. La oss alle sammen håpe det. Ha en fin konferanse. Takk til det, Bjørn Wade. En god innføring i regresjonsanalyse er bra, og nå skal vi få kontakt med Borgar Åmås, seniorforsker i Cicero. God morgen til deg. God morgen. Veldig fint å bli invitert til det her. Jeg skal bare hyre løs med presentasjonen min. Borgar, jeg er så interessert i å høre. Hvorfor ble du en klimaforsker? Jeg har alltid vært veldig interessert i vær. Jeg tror det var en 4-5 år så oppdaget jeg noe som er til værmelding, så det betyr å dekne værkart. Sånn at det var litt kort at jeg måtte studere meteorologi og jobbe med klima. Så bra. Da var du 4 år gammel, og hør hva det du vokste opp da, som gjorde at du ble så påvirket av vær og klima? Så jeg er oppvokst ute på landet i Aust-Telemark, en liten bygd som heter Hjartdal. Jeg er tett opp til naturen, så jeg tror det er en viktig grunn til at jeg nettopp har blitt veldig interessert i natur og har studert det og jobber med det. Det er spennende, Borgar. Jeg vet at du sa du begynner å stake kurs for å bli klimaforsker. Og da var du omtrent som elevene som ser på KNO. Hvilken klasse gikk du i? Jeg gikk i 2. klasse på videregående, og da bestemte jeg meg for at jeg skulle bli klimaforsker, og da skal jeg begynne å studere meteorologi. Og så er jeg litt heldig da, at jeg ble klimaforsker også. Bare si kjapt utdanningen din da, fra 2. klasse på videregående, så startet du på? Så jeg har studert fysikk, kjemi og matte. Jeg kan ta det litt etterpå, og så tok jeg meteorologi på Blindern, og til og med en doktorgrad. Spennende. Da synes jeg, Borgar, at du skal starte showet her. Da gleder vi oss til å høre din presentasjon. Og så skal du få møte elevpanelet med Nord-Gudbrandsdal videregående skole her i den gule sofaen etterpå med direkte interaksjon.
Lykke til. Jeg heter Borgar Ramos, jobber på CICERO. Jeg skal snakke en del om klimaendringer, om havstrømmer, modellering og litt om regresjonsanalyse. Det jeg skal begynne med den temperaturanimasjonen her. Dette kanskje den mest sette, for den har vært vist på åpningsseremonien i sommer-OL i Rio. Som viser temperaturutviklingen, som et sånt årshjul, så i toppen her så det desember, altså vinter, og så det vår og sommer nederst og høst, og så går det rundt og rundt. Og så begynner det på 0 grader global oppvarming, og etter hvert som det blir varmere og varmere, så blir denne ringen større og større. Og så ser vi den 1,5 og 2 graders oppvarming, som en sånn målsetning i Parisavtalen, at vi skal unngå å komme over det. Og så ser vi at vi nærmer oss fryktelig, sånn at mot slutten her, så det jo enkeltmåneder der vi faktisk oppe i. Vi hadde jo en liten intro om Kiefer, hva som gjorde at jeg var klimaforsker, så jeg skal presentere det litt også da. For jeg likte veldig godt geografi og ulike realfag, altså matte, fysikk og kjemi. Og nå har jeg en jobb som nettopp blander det her, så jeg veldig glad i akkurat i spenningsfeltet mellom dette. Sånn at på videregående så tok jeg studiespesialisering med matte, fysikk og kjemi, og da bestemte jeg meg at jeg skulle ta en bachelorgrad i fysikk, astronomi og meteorologi på Universitetet i Oslo. Det var meteorologi jeg spesialiserte meg i, og så fortsatte jeg med en mastergrad, så det jo bachelor 3 år og master 2 år. Og så i senere tid så har jeg også tatt en doktorgrad, og så har jeg også studert en god del. Totalt så var det 4 år på Svalbard. Og da var litt av poenget, hvis en sitter på et stort universitet, om det i Oslo eller Trondheim eller Bergen, så blir du fort sittende på en stor lesesal, men jeg synes det var veldig artig å kunne dra opp til Svalbard og gå ut i feltet. Og faktisk studere klimaendringene ute i naturen. Og da, bare for å vise et eksempel, da, når man studerer meteorologi eller klima, hva er det faktisk? Så er jo masteroppgaven min handler om sot i snø, altså sånne mørke partikler, som vi ser et eksempel her av, sånn, som på våren her da. Dette var noe bønder i gamle dager gjorde for at jorda skulle bli snøfrie tidligere. Det ser vi i det eksempelet her, at ja, veldig klar smelteeffekt. Og tilsvarende her på Svalbard, så her er det jo til venstre er Norges eneste kolkraftverk, og så er det et par snøskutere som kjører rundt og så videre, som har sluppet ut sot, og så til høyre der er flyplassen i Longyearbyen, og der er det sånne svarte områder, det er rett og slett store kålhauger, og der vinden blir som regel fra venstre til høyre. Det er på bildet, så de får det en sånn mørk fane som går mot høyre. Sånn at i masteren min da, så kjørte jeg snøskutter rundt, grov meg ned i snøen, noterte hvordan ser snøen ut, samlet inn snøprøver. Jeg hadde et sånt veldig heimelagret instrument med en mikrobølgeovn for å smelte snøen og filtrere det, og så hvor mye sot er det egentlig i den snøen. Så er det sånne ting en kan drive på med da, hvis en har lyst til å studere klima. Da skal jeg gå mer inn på klimaendringene her. Jeg kommer til å snakke mest om temperatur, så det er det som den røde boksen her, men klimaendringer ser vi på alle deler da. Det at havnivået stiger, at havet blir varmere, at snøvintrene blir dårligere her i Norge, at isbreer trekker seg tilbake. Og så kanskje det som betyr aller mest er den hydrologiske sykkelen. Det med nedbørsmønster, at det kommer til å regne mer kraftig. Det skal snakke en del om det, for det kanskje det viktigste. Og der har vi jo en del eksempler fra innlandet siste året. Sånn, så her...
Her ser vi noen eksempel. Som klimaforsker så det veldig lett å snakke om 2100 og klimaendringene da, men nå blir det mer og mer tydelig med eksempel. Ikke at jeg kan si at for eksempel ekstremværet Petra I 2015 var menneskeskapt, men det passer veldig inn I det mønstret med at det kom fryktelig mye nedbør I løpet av noen dager på Østlandet som førte til flom. Bildet fra Kongsberg et eksempel på det. Og så til høyre der så har jeg tatt med det jo Kvam, det har jo vært jo treft av flom flere år på rad, og det jo det at vatten som brenner inn I hus og blir skade, det som gir størst I dag når vi tar med klimaendringer, og der det en veldig kraftig vekst. Da skal jeg snakke litt om statistikk her da. Denne figuren her på engelsk, men illustrerer litt av poenget. Så til venstre der jo det som normal situasjon da. Så det en sånn normal fordeling da. La oss tenke, hva sånn typisk temperatur I dag, sånn mot slutten av mai? Ja, det kanskje 15 grader det mest sannsynlige, så det I midten der. På det høyeste. Og så kan det jo være 20 grader, men det mindre sannsynlig, og det kan være 10 grader, og det jo mindre sannsynlig. Og så kan det kanskje være 25 grader, men det skjer veldig sjelden, eller bare 5 grader. Og så med klimaendringer da, til høyre der, så blir hele den kurva dratt til høyre. Sånn at da det kanskje ikke 15 grader det mest sannsynlig, kanskje det 17 eller 18 grader, sånn at det mer ekstreme, at vi får en sånn dag med 25 grader I slutten av mai kan bli mer normalt. Og så kan den kurva her kan jo endre fasong da, det spesielt på nedbør, så det der mest ekstreme tilfellet som der får størst vekst. Sånn at den her kurva her blir dratt litt ekstra til høyre. Og det jo skummelt når det mest ekstreme, det som gir størst skade for oss, at det blir mye mer vanlig. Da skal jeg vise litt med regresjon her. Vi begynner med den figuren til venstre der. Så dette viser den globale temperaturen her I været fra 1970 til 2015, og så ser vi at det går jo jevnt over, men hvis den litt kreativ med regresjonsanalyse, at den prøver å finne perioder, sånne korte perioder, så går han å sette streker sånn at det ser ut som det nettopp avkjøling, eller ganske flat temperatur hver eneste periode. Mens hvis den tar et litt lengre perspektiv, så det ikke til å unngå at den røde streken det går oppover, det blir varmere. Og tilsvarende den animasjonen til høyre her, jeg håper den fungerer der, ja. Sånn at I enkelt kortere perioder så kan temperaturen gå ned, og det flere perioder her da, men den overordnede trenden her at det blir varmere. Så her det forskjellige måter å lage, at vi lager regresjonsanalyse, at temperaturen hopper opp og ned veldig mye fra år til år, men med forskjellige former for regresjonsanalyse her, så ser vi at det blir varmere. Da skal vi se litt på de faktiske klimaendringene her I Norge, hva som skjer I et sånt worst case scenario, hvis vi slipper ut masse utslipp. Dette går på fylkesnivå, det masse informasjon her, men jeg har laget en boks der så, med Hedmark Oppland. Og så det et sånn fargekoding her da, så med rødt så får vi mer av det, med gult, så ja, sannsynlig får vi litt mer av det, men ikke like stor endring, grønt blir det uendret eller mindre, og blått så vet vi faktisk ikke. Så når det fire røde der, så går jo alt egentlig på vatten, at vi får for mye vatten, så øverste symbolet at den ekstreme nedbøren blir mer ekstrem og kommer oftere, og den andre der regnflom, at altså med all den nedbøren så blir regnflommene større, og den tredje forskjellige typer ras, jordflom og sørpeskred, som ofte blir, det skjer ofte etterkant av veldig kraftig nedbør. Og den fjerde her havnivåstigning, som ikke så relevant for innlandet, ettersom det ser noe kyst her. Og så til gule her da, litt mindre sannsynlig. Den første der tørk om sommeren, og det var jo sommeren I 2018 et godt eksempel på det.
det blir ikke veldig mye mer av det, men vi blir litt mer utsatt. Det ene at det blir varmere, sånn at bakken tørker ut fortere, og at det kanskje også i perioder kan komme litt mindre regn. Men kort versjon at her i Norge og innlandet så vil det bli våtere. Så det litt forskjellige typer med snøskred med isgang i elver, som kan bli litt mer av. Kvikkleireras nevnt. Det var jo det som skjedde i Gjerdrum i romjula, et sånt eksempel. Vi kan ikke vite om det klimaendringer, men det var en periode med veldig mye nedbør, regn og snøsmelting i forkant av denne episoden. Så det den grønne der, at det rett og slett kommer til å, det, etter hvert som det blir mindre snø, så blir det snø, vårflommene blir mindre. Og så det blant annet med vind da. Vi i Norge utsatt veldig på vind, men vi vet egentlig ikke om det blir, og vi får større skade av det. Jeg skulle si litt om havstrømmer og gå litt kjapt inn på det, så figuren til venstre her, da ser vi, dette på engelsk, og da jo, når det rødt da, så det en varm havstrøm, og en blå, så det en kald, og vi i Norge, alle kjenner vel til det med golfstrømmen, som kommer fra Meksikogolfen, og så transporterer varmt vatten, eller relativt varmt vatten, forbi den norske kysten, og vi nordover, som gjør at vi har et veldig mildt klima. Norge ligger veldig langt nord, men vi har et mildt klima, blant annet takket være golfstrømmen. Og da det jo et spørsmål, hva skjer med veldig sterke klimaendringer? Kan den strømmen stoppe? Og det gjorde den faktisk etterkant av førre istid. Da det kom et sånt sjokk med at det var en veldig kraftig ismelting, så det var masse fersk vatten som rant ut, som stoppet den strømmen. Så han kunne tenke seg noe tilsvarende. Dette her veldig usikkert, men kanskje at golfstrømmen kan bli litt svakere med kraftig global oppvarming. Og så den figuren til venstre er jo veldig, det ser jo veldig ryddig ut at de strømmene, det er jo rett fram, men sånn i faktisk så er jo det til høyre er et eksempel på, det litt mer komplisert, så her ser vi, så det landet til venstre der er Nord-Amerika, USA og Kanada, og så er det noe veldig varmt vatten, så den der oransje strømmene, men så går det kvervler, det går i sånn zigzag, men stort sett til høyre i den figuren, sånn at det går i retning Norge. Ja, og klima på jorda blir bestemt av veldig mange ting. Jeg kommer til å snakke mest om det som under streken her, at mennesker slipper ut masse karbondioksid, metangass, lystgass og andre klimagasser, og at vi slipper ut en god del partikler og andre ting, og visse ting kan faktisk avkjøle klimaet, men CO2 varmer opp klima. Og så har vi alt det naturlige da, med hvordan jordas bane er, og det førte faktisk til istidene, om vi har istid eller ikke. Sola varierer i intensitetsstyrke, veldig store vulkanutbrudd kan kjøle ned klima kortvarig, og så er det litt sånn interne svingninger at det hopper litt opp og ned med El Niño, som et sånt naturlig fenomen, som skjer sånn typisk hvert 7. år, som gjør at det blir et varmt år. Sånn at når vi får varmerekorder som globalt, så det typisk en kombinasjon av en El Niño med at vi har global oppvarming. Da hadde jeg tenkt at vi skulle vise en video som jeg lenker jeg har delt i forkant, så jeg håper at vi kan få til det. Så en video med katt som viser drivhuseffekten og forklarer det. Every year, thousands of small kittens leave their homes to attract your attention, to make a difference for our planet. This is the Earth. This is a greenhouse. Do you know how greenhouses work? Energy from the sun enters the greenhouse through its glass and
warms up the soil. The heated soil radiates back heat. The glass doesn't allow the heat out, and the heat energy is kept inside. The atmosphere of our planet also traps energy. What blocks the sun's energy from escaping from the planet's atmosphere? Molecules, called greenhouse gases, reflect the heat waves back to Earth. Without its atmosphere and greenhouse gases, the surface of the Earth would be as cold as Mars. The presence of too many greenhouse gases can cause the temperature to increase out of control, however. The Earth's greenhouse effect is growing stronger as the amount of greenhouse gases increases. The additional greenhouse gases come mainly from the burning of fossil fuels, which releases the gases and other air pollutants into the atmosphere. A stronger greenhouse effect is causing Earth's climate to warm. This causes serious changes. Ja, da var videoen ferdig. Da skal jeg, dette viste jo forklarte drivhuseffekten på engelsk, at vi har stråling inn fra sola, altså varmer opp bakken, og så takket være at vi har massevis av klimagasser i atmosfæren. Sånn at så solstrålinga varmer opp bakken, og som fører til at vi får varmestråling fra jorda som går ut, og så har vi det drivhusgassene som heldigvis for oss stopper. Stoppe den varmestrålingen, ellers hadde det vært fryktelig kaldt her på jorda, sånn at vi har en drivhuseffekt er kjempebra. Problemet er når vi begynner å mekke litt på det, at den drivhuseffekten blir mye kraftigere. Da skal jeg avslutte med å snakke litt om modellen her til slutt. Og klimaforskning, det er jo veldig komplisert, en kompleks vitenskap. Det vil alltid være ting som er usikkert. Det som er mest usikkert er hvor store utslippene blir fremover. Det vil si, hvor mye varmere blir det i innlandet i 2100, vil avhenge mest av hvor store utslippene blir globalt de neste 10 årene. Men så er det usikkert å... Gitt så store utslipp, så vet vi er det et visst slingringsmonn i hvor mye varmere det blir. Og for å prøve å utforske hvor mye varmere det blir, så bruker vi klimaforskere veldig tunge klimamodeller, som blir brukt på de mest avanserte datamaskinene, sånne superdatamaskiner som finnes. Og vi må alltid forenkle, vi kan ikke få inn alt, det vil alltid være ting som er unøyaktig og sikkert som er feil. Jeg vil si at det er bra nok, men den figuren til høyre er et sånt eksempel som viser oppløsninger, hvordan en modell klarer å representere Europa i det tilfellet her, altså at vi har Grønland helt til venstre og så er det Afrika helt nederst, sånn at for eksempel innlandet er jo bare en del av en boks her. Sånn at det blir ganske grovskala, men det er bra nok til at vi kan si at vi har global oppvarming og en del om hvordan det blir og at det er menneskeskapt. Og da er det den siste sliden jeg skal ta, er å forklare, snakke litt mer om klimamodellene og hvordan det utvikler seg. Ja. Så vi kan ta det tilbake til 1970, da var det en veldig enkel modell. Vi hadde CO2 i atmosfæren, og det var nedbør med regn. Og så kom 1980-tallet, der vi faktisk klarte å lage den der... at jorda ble en sånn rutenett. For hvert tiår her så ble rutenettet mer og mer finskala, sånn at kanskje tidligere så var det en enkelt rute dekte Norge, mens nå har vi kommet ned til at innlandet innenfor er ute. Og etter hvert så har vi fått med flere og flere prosesser, sånn at i 1990 så klarte vi å få med hav, at det var plass til det. Og så senere så var det at vulkansk aktivitet, forskjellige partikler, og i nyere tid så er det det med karbonkretsløpet. For å forstå global oppvarming så er det veldig viktig å forstå hvor karbonet, det vi slipper ut av CO2, hvor det ender opp den, som er en komplisert prosess i seg selv. Og etter hvert så blir det der modellene her mer og mer interaktive, at det er masse kjemi og forskjellige prosesser som er med.
Ja, og grunnen til at det har blitt mer og mer avansert at sånne superdatamaskiner har blitt større og større. Vi kan rett og slett ta mer og mer inn i modellen. Og med det så skal jeg avslutte presentasjonen min her. Ja, tusen takk, Borgar. Det var veldig spennende. Og det som så moro med å lage en konferanse selv, det at vi har lyst til å få fram elevene, og at deres tanker, og ikke minst andre i innlandet, som alle kunne ha bidratt med spørsmål, de spørsmålene skal vi få lov til å stille til Borgar. Og jeg tenkte at vi tok en liten presentasjon. Hvem er det som sitter i elevpanelet? Jeg heter Therese. Jeg heter Marielle. Jeg heter Adrian. Jeg heter Stina. Og jeg heter Helene. Så bra. Dette er en gjeng som har lyst til å ha en dialog med deg, Borgar. Og da kjenner du sikkert litt på den sommerfuglen det var når du var i andre klasse på videregående og skulle stille til spørsmål til noen i en helt annen kategori enn elev. Men dette gleder vi kom til. Så Therese, vær så god. Jeg har studert litt på hvor raske klimaendringene er per i dag. Hvor raske det er i dag, ja. Nå, sånn, globalt da, så har vi en global oppvarming på cirka 1,2 grader. At det har blitt 1,2 grader varmere enn det var i førindustriell tid. Altså da vi begynte å slippe ut enorme mengder CO2 og så videre rundt 1850. Så 1,2 grader høres kanskje ganske lite ut da. Men da det var istid og det lå kanskje et par kilometer med is over hele innlandet, så var det cirka 4 grader kaldere enn det var i dag. Så selv 1 grad kan bety ganske mye. Og det fører til blant annet det med mer ekstremnedbør og det med flommer, som det har vært en del i innlandet de siste årene. Ja, og så lurer jeg oss litt på hva heter samfunnsendringer du tror kommer til å bli det viktigste når det kommer til klimaendringene? Hva for samfunnsendringer? Det er kanskje jeg kan stille et spørsmål tilbake da. Er det de utslippene som vi fører til, at, som fører til klimaendringer, eller at vi må tilpasse oss for å unngå det her? Det, ja. Det ligger nok sikkert litt rundt det, hvordan vi må tilpasse oss, hvordan, eller hva endringene fører til, liksom. Ja. Fint. Det er jo, det var med vatten, nevnte jeg flere ganger, så det er kanskje det som er den viktigste sånn lokalt, da, å ikke bygge infrastruktur, hus, strømkabler i flomutsatte områder. Det finnes jo, blant annet i innlandet, så er det en del infrastruktur som ikke burde ligge der det ligger, for det er rett og slett utsatt. Og der det er risiko for forskjellige typer skred. Så forebygging med det da. Og at rør er store nok, og så videre. Og så kanskje er det vel så viktig de grenseoverskridende klimaendringene, altså det som skjer i utlandet. Det vil kanskje påverke oss i enda større grad. Som det skal være en utfordring å tilpasse oss. Da. Vi kan jo ta norsk jordbruk, da, som er avhengig av masse importert kraftfôr. Og det er i stor grad soja som er produsert i Brasil. Sånn at hvis det skjer noe i Brasil, at det er et ekstremvær der, så kan det få store konsekvenser på bonden i innlandet. Da. At det blir lite kraftfôr, at det er veldig dyrt kraftfôr. Ja, og om vi ikke reduserer utslippet på kloden, hvor mye vil havnivået stige innen 2050? Innen 2050? Det er en ganske kort tidsperspektiv. Sånn at havet er en veldig sånn sakte, det er en veldig saktegående prosess. Så hvis den, nå har jeg ikke tallet foran meg, men det er snakk om noen tittals centimeter da. Så det er ikke veldig store greiene. Utfordringen er at dette, når vi først kommer i gang her, så er det som et sånt stort tog. Når det toget har veldig stor fart, så tar det veldig lang tid å bremse opp og stoppe det toget. Sånn at med store utslipp, så vi nærmer oss det punktet der Grønlandsisen smelter ned, og det er et vippetungt punkt, sånn at det er vanskelig å returnere.
Og da kan det hende at vi får ja, 20 meter havnivåstigning, men at det vil ta kanskje et par tusen år. I følge dagens klimautvikling, hvilke arter står potensielt i størst fare for å bli utrydda? Ja, sånn her i Norge så er det arktiske strøk og i fjellet som er mest utsatt. Det er jo litt fordi det er artene som er på fjellet da. Etter hvert som det blir varmere så er det naturlig at det ja, immigrerer, går lenger og lenger oppover i terrenget. Men så til slutt så er du på en fjelltopp og så kommer du ikke lenger opp. Så det er sånn at en del sånne arter som kan bli utrydda. En annen utfordring er at klimaendringene kan gå så fort, sånn at artene klarer ikke å henge etter. Og det er jo spesielt arter som ikke klarer å bevege seg. Da. Sånne planter som frør seg i ganske kort avstand kan ha en del utfordringer og rett og slett henge med klimaendringene. Og så vet du at klimaendringer vil skje, men hva skjer med havstrømningen om klimaendringen fortsetter i denne retningen? Ja, godt spørsmål. Jeg nevnte litt det med Golfstrømmen. Det er jo litt ukjent. Vi er litt usikre. Sannsynligvis så har vi Golfstrømmen som før, men det er i visse modellkjøringer så blir den veldig kraftig svekka med veldig kraftige klimaendringer. Men så er det naturlige svingninger der også med havstrømmer, og det er, ja, det er masse dynamikk her, sånn at ja, med mer forskning trengs. Man må ikke begrense utslippet hos driver nå. Finnes det en grense da for hvor surt havet kan bli? Ja. Vi kan jo egentlig bare pøse og pøse på med karbon, og så blir det surere og surere, så til slutt så blir det som en brus da, med kolsyre, det er ganske surt. Men det er jo det er heldigvis ikke uendelig med kol, olje og gass, sånn at vi kan forsøke å grave opp og forbrenne det, men til slutt så vil det jo gå tom, så der er det jo en grense. Men hvis vi skulle finne på å gjøre det, så vil havet bli veldig surt, så da er det nok ganske mange arter som stryker med. Ja, og hvilket land tror du kommer til å være mest utsatt for høyere temperaturer? Ja, så her i Norge så synes vi kanskje det bare er fint med at det blir litt varmere, da. Mens en del andre deler i verden, så er det jo fryktelig varmt i dag, da. At det er problematisk med hetebølger. Så sør i Europa rundt Middelhavet er et problem. Og så er det en del områder, for eksempel i Midtøsten og India, ja, deler av Asia, der det rett og slett kan bli for varmt. Og det å drive med utendørs arbeid midt på dagen, at det rett og slett er helseskadelig eller dødelig. At kroppen ikke klarer å tilpasse seg, da. Det er ikke nok å svette, du blir rett og slett overopphetet. Og det er det, ja, en god del varmestrøk i været at dette faktisk kan bli et problem. Hva vil gjennomsnittstemperaturen være i 2030? Gjennomsnittstemperaturen i 2030? Da, det er jo, det er ikke lenge til da, 89 år. Sånn at det er jo ikke, det, vi vil jo ha litt mer global oppvarming, men det er jo mest naturlige svingninger da. Sånn at, og hvis vi ligger på 1,2 grader i dag, så er det, ja, skal vi si da, det er kanskje 1,3 eller 1,4, sånn i snitt. Men at det er en del naturlige svingninger da. Vi kan for eksempel oppleve et kjempestort vulkanutbrudd i 2029, og da kan 2030 bli et relativt kjølig år. Hvor lang tid kommer det til å ta før det oppnår et optimalt resultat? Jeg er litt usikker på spørsmålet der. Og optimale om å kutte utslipp, eller? Ja. Hvor lang tid det tar?
Ja, det skulle jeg gjerne ha visst. Eller ting tar tid. Det vanskelig å kutte utslipp. Ja, hva skal jeg svare på det? Så jeg tror vi må jobbe med klimaendringer og tilpasse oss klimaendringene vi får. Jeg tror det noe vi må jobbe med i store deler av det århundret her. Så de som ung i dag er nok det her en utfordring i mesteparten av levetiden sin. Ja, og hvordan påvirker Golfstrømmen Norges klima? Golfstrømmen er veldig viktig, så... Ja, nå skal jeg ikke si hvor mange grader det er, men hvis vi bare ser på andre... Norge ligger jo sånn 60-70 grader nord for ekvator. Så det er jo Sibir, og ja, det er en del områder der veldig mye kaldere, ja. Og spesielt på vinterstid. Sånn at vi snakker om ganske mange grader da. Hvis golfstrømmen skulle stoppe opp, så kan det kanskje bli noe sånn som 5-10 grader kaldere her i Norge. Tror du det kommer til å bli mange klimaflyktninger, og hvor skal de eventuelt flykte? Det er jo et veldig godt spørsmål som det blir forsket masse på. Det, vi vet jo ikke, men dette er jo en veldig stor risikofaktor da. Det har blant annet blitt spekulert i den krisen som var i Syria med den flyktningebølgen vi fikk sånn rundt 2015, som ble oppfattet som et stort problem her i Europa. Det var en sånn tørkeepisode og ting som kan kobles til klimaendringer i forkant i Syria. Selv om ja, det er vanskelig å si sikkert at det er klimaendringer som sto bak, men kanskje det var en bitteliten del av det. Så noe tilsvarende kan vi jo tenke oss i fremtiden. Det er umulig å sette et tall på det her, men dette kan bli den største utfordringen. Og jeg nevnte jo det med grenseoverskridende klimaendringer, sånn at det med at folk rett og slett mister livsgrunnlaget sitt og må flykte, og at det vil påverke oss. Blant annet også her i Europa. Det er en stor risiko for. Selv om klimaendringene skulle ha bremset ned i dag, hva er sjansen for at de kommer til å helle seg slik i fremtiden? Hvor store klimaendringer vi får, selv om vi klarer å kutte utslippene så mye som råd, er vel det som er litt spørsmålet her. Sånn at hvis vi er veldig flinke med å kutte utslippene veldig kraftig, så klarer vi kanskje å avgrense global oppvarming til 2 grader eller 1,5 grad. Og da vil vi jo få en god del klimaendringer likevel. Vi opplever det i dag, at for eksempel her i Norge så kommer det sånn ca. 20% mer nedbør enn det gjorde før. Vi opplever veldig mye mer av den ekstreme nedbøren og at det gir skade. Den tørkesommeren i 2018, og så videre, sånn at selv med dagens klima så har vi utfordringer. Selv om det er relativt moderate sammenlignet med et sånt worst case, der vi slipper ut masse CO2 og får veldig kraftige klimaendringer. Ja, og så vet du da at det ligger mye negativitet rundt at det blir varmere på jorda, men er det ikke bare litt positivt at det blir litt varmere i Norge? Ja, det er ikke bare negativt med klimaendringer. Det er positivt. Så, for, ja, vi er jo i et kaldt land, og så for jordbruk i Norge så kunne kanskje tenke seg at det er positivt. At det er større områder vi kan dyrke fordi det blir varmt nok. Kanskje at det er nye arter som vi ikke kunne dyrke før fordi det var for kaldt. Det med mer CO2 i atmosfæren så blir jo fotosyntesen kraftigere, sånn at det vekster kraftigere, så norsk skog kan, ja, er slett at vi kan få ut mer tømmer. Ja, for oss som vil gjerne ha det litt varmt om sommeren, så at det blir enda litt varmere er jo helt greit, sånn at det er absolutt positive sider med klimaendringer. Dessverre sånn at det negative blir langt større, da. Men det finnes positive ting med klimaendringer også.
Hvordan vil klimaendringen påvirke Golfstrømmen? Ja, det har vi vel... Det har vi jeg forsøkt å svare på alle reiegrunn. Ja, delvis. Altså er det usikkert hvor mye. Ja, du har jo prøvd å forklare hvordan klimaendringene påvirker Golfstrømmen, men er det liksom det samme rundt havstrømmene? Så det finnes jo havstrømmer rundt hele, det er jo i alle værshavet så er det havstrømmer. Jeg skal ikke si det på sikkert andre plasser da, men de havstrømmene henger ihop da, sånn at... Så det er en, vi kan si at det er en slags motor langt ned i langt nord i Norskehavet. Det varme salte havet fra Mexico og Gulfen, det kommer til Norge, og så til slutt så blir det avkjølt så tungt, sånn at det begynner å synke. Og så blir det at det er nede på en sånn 4-5000 meter djup, og det er en slags motor. Sånn at når den motoren der stopper opp, så kan det føre til at hele systemet stopper opp, sånn at det ikke bare er her i Norge, men andre plasser i verden. Sånn at det, ja, i Stillehavet og så videre, så er det en del sånne viktige havstrømmer som også kan bli påverket av klimaendringer. Hvorfor er havstrømmene så viktige, og hva skjer dersom de slutter å strømme? Det vil nok aldri stoppe å strømme, men at det vil på en litt annen måte, da, eller... Så det er jo havet som gir klima, så vi lever jo oppe i lufta i atmosfæren, er grunn det vi forholder oss til, men det er havet som... Grunnen til at det er relativt mildt her i Norge, da, spesielt langs kysten, er jo at vi bor rett av havet, og det lagrer masse varme. Og om det havet, om det blir litt varmere, litt kaldere, kan slå ut ganske kraftig da. Sånn at om havstrømninger da, om det endrer på seg da, om det utenfor norske kysten, eller om det utenfor Japan, eller så vil det påverke oss. Men hvorfor har ikke de største statene og landene tid mer tak og kuttet utslippene da, hvis? Det er et veldig godt spørsmål. Det er jo sånn at egentlig alle vet at dette er et problem og vi må kutte, men så er det den store utfordringen at dette er veldig vanskelig. Vi lever i et samfunn og en økonomi som er helt avhengig av det karbonet for at det skal gå rundt av det fossile. Grunnen til at vi bruker masse mengder med kål, olje og gass er jo at dette er genialt. Det er en genial måte å utnytte og få energi på. Og det gjør at det er såpass vanskelig å endre det. Men når det er sagt, så går det an å være litt positiv. Og jeg ser jo at det skjer masse ting som er positivt. Da. For eksempel innenfor næringslivet. Og ta fjoråret da. Det som var det heiteste på børsen i fjor, det var det som var det grønne. Mens det fossile, det var det som gikk dårligast. Sånn at det skjer noe, det er et stort skifte, men at det går litt sakte da, og at det er vanskelig, det er ikke til å komme bort ifra. Du har jo pratet en del om Golfstrømmen, men tror du den kommer til å ta slutt noen gang? Så under istida da, så stoppet han opp, og da var han borte, nå skal jeg ikke si hvor mange år, men da var det en del hundre år, og så førte det at istida kom delvis tilbake her i Norge, men det var midlertidig da, relativt kortvarig, så til kvart så tok, er i grunnen det naturlige systemet her at den Golfstrømmen skal strømme nordover. Så vi kan kanskje tenke oss noe tilsvarende i dag, da. At vi kanskje kan klare å stoppe det opp, men før eller senere så skal den Golfstrømmen begynne å strømme og bli normalt. Du, dette er veldig spennende interaksjon, Borgar. Du er god til å svare på alle disse spørsmålene direkte.
det noen siste spørsmål som vi skal ta til Borgar? Begynner med å bli ferdige. Tiden begynner å renne ut, Borgar, men denne dialogen var veldig spennende. Jeg kunne tenke meg en liten avrunding på tema. Har du lyst til å ta og trekke noen få konkluderende stikkord for oss? Jeg skal jo komme tilbake til senere I dag og snakke litt mer om utslipp og hva vi kan gjøre for å kutte utslipp, og det skal vel Solveig også. Men sånn I kort form klimaendringer her I Norge, så jo det at det blir våtere, at det gir store utfordringer med flom og skade på den infrastrukturen vi har. Og så bør vi være bekymret for det grenseoverskridende, altså at klimaendringer som skjer I utlandet, at det også vil kunne påvirke oss. Som bor her I landet. Takk skal du ha, og da velger vi å runde av den første modulen på klimakonferanse innlandet. Da ses vi straks, den da modul 2, 10.30. Og da det den Parisavtalen og internasjonal klimapolitikk som fokus. Da sier vi på gjensyn, Borgar, og takk for nå. Du kan ta et bilde av meg.